President. Jeg har følgende spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. Da Stortinget behandlet Dokument 8-forslag 7S for 2009-2010, som var et representantforslag fra Venstre, om tydeliggjøring av den akademiske frihet, ble det enstemmig vedtatt å be regjeringen vurdere på hvilken måte den akademiske friheten for forskere ansatt i instituttsektoren kunne styrkes. Likevel omtaler Aftenposten nylig et nytt forsøk på sensur av et forskningsarbeid, denne gang fra Arbeidsdepartementet. Hva har statsråden gjort for å tydeliggjøre krav til akademisk frihet, slik hun varslet i svar til komiteen da saken var til behandling? Forsknings- og høyere utdannelsesminister Tora Aasland. Akademisk frihet er en samlebetegnelse på ideer som betoner tenkefrihet, ytringsfrihet, som er grunnleggende for søking etter sann kunnskap og forståelse. Akademisk frihet er en grunnleggende rettighet for en åpen samfunnsdebatt, og dermed for å ivareta viktige demokratiske prinsipper. Disse ideene er av helt grunnleggende betydning for fri og uavhengig forskning. Prinsippet om akademisk frihet er, som representanten vet, nedfelt i universitets- og høyskoleloven. Denne loven gjelder ikke for forskere i instituttsektoren, og heller ikke for næringslivet. Det representantforslaget som det er vist til i spørsmålet, gikk ut på å tydeliggjøre dette prinsippet også for forskere utenfor universiteter og høyskoler. Og dette er viktig nettopp fordi prinsippet understøtter demokratiet og bidrar til å drive forskningen framover. Som oppfølging av representantforslaget som ble behandlet tidligere i år, har jeg bedt om og fått innspill fra Forskningsrådet til hvordan prinsippet om akademisk frihet kan nedfelles i deres generelle kontraktsvilkår som favner alle typer aktører som får tilskudd fra Forskningsrådet. Forskningsrådet foreslår blant annet at følgende passus skal inntas i deres kontraktsvilkår, og jeg siterer fra deres forslag: «Prinsippene om akademisk frihet må, så fremt det ikke kommer i konflikt med arbeidsgivers styringsrett, gjelde for all forskning finansiert av Norges forskningsråd.» Sitat slutt. Innholdet i friheten foreslås ytterligere presisert med vekt på ytringsfrihet og frihet i metodevalg. Forskningsrådets innspill er nå til vurdering i departementet. Det er et grunnleggende forskningsetisk prinsipp at forskningen skal være fri og uavhengig og ikke styres. Dette er viktig nettopp fordi det er helt avgjørende at vi holder fram med en forskningskultur som våger å utfordre det bestående og kanskje også endre paradigmer. Samfunnet har dessuten behov for en felles forskningsbasert kunnskapsbase, og samfunnet må ha tillit til at kunnskapsutviklingen og oppfatningen av hva som er gyldig kunnskap, ikke styres av særinteresser. Oppdragsforskning er kjennetegnet ved at oppdragsgiver og oppdragstaker har inngått en kontrakt om utførelse av et forskningsarbeid. Oppdragsgiveren bidrar som hovedregel til å finansiere forskningen, til å formulere problemstillinger og har interesse i å bruke resultatene. Oppdragsgiver har dessuten gjerne en formell eller faktisk rett til å utøve en viss påvirkning av eller kontroll med prosjektet. Men samtidig er det viktig for denne forskningen at den bevarer sin uavhengighet, både av hensyn til troverdighet og av hensyn til de langsiktige brukerinteressene. Kunnskapsdepartementets standardkontrakt for oppdragsforskning søker å ivareta dette, og den har nedfelt at oppdragstager ikke har ansvaret for at oppdraget fører fram til en bestemt konklusjon. Standardkontrakten ivaretar også oppdragstakers rett til å publisere forskningsresultatet. Jeg har nå iverksatt et arbeid for å forbedre og gjøre standardkontrakten mer kjent. Og allerede forrige uke så sendte jeg ut et brev til alle mine kollegaer i regjeringen, der jeg gjorde dem oppmerksom på standardkontraktens eksistens og viktigheten av at det er det offentlige som oppdragsgiver som også benytter denne. Og jeg vil understreke at det er spesielt viktig at offentlige oppdragsgivere legger til rette for fri forskning. Representanten Warloe til oppfølging. President, jeg takker statsråden for svaret, og jeg er glad for at hun står på det samme syn på akademisk frihet som hun også gjorde i det brevet hun skrev til komiteen da dette representantforslaget var til behandling. Men der skrev hun jo ganske tydelig hvilke tiltak hun kunne tenke seg å gjennomføre, og dette brevet ble skrevet 30. november i fjor, altså for ca. 1 år siden. Nå sier hun i svaret her i dag at hun allerede i forrige uke sendte et brev til sine kolleger i de øvrige departementene og gjorde oppmerksom på det som burde være regjeringens politikk allerede i utgangspunktet. Jeg får jo da det inntrykket, president, at Aftenpostens skriverier har medført en svært rask reaksjon fra statsrådens side, mens altså det et enstemmig storting vedtok den 16. februar i år, ikke har medført noe som helst. Jeg lurer på om statsråden kan utdype det. Statsråd Aasland.
Det brevet som jeg nå har sendt til mine kolleger i regjeringen, viser til en standardkontrakt som faktisk ble opprettet i 2006. Og den ble gjennomgått i 2008 med klare, og vi undersøkte da hvordan den ble brukt, om den var kjent, og hvordan vi eventuelt kunne forbedre den. Så dette handler ikke om noe som kommet på akkurat nå. Det jeg gjorde nå var å sende ut et brev for å minne mine regjeringskolleger om at det finnes en standardkontrakt. Og det spørsmålet faktisk dreide seg om, det var i tillegg noe annet enn det som handler om statens eller regjeringens eller departementenes egne kontrakter. Det som den akademiske friheten som går utover universitets- og høyskolesektoren handler om, det hvordan vi skal nedfelle den akademiske friheten i institusjonene som ikke da berøres av universiteter og høyskoler. Og det innspillet har vi nok så nylig fått fra Forskningsrådet. Som sagt, det til vurdering i departementet og vil sannsynligvis påvirke arbeidet med slike kontrakter framover. Representanten Warloe til oppfølging. Jeg vil referere fra statsrådens svar til komiteen i forbindelse med saksbehandlingen, som altså skrevet 30. november i fjor. Der skriver statsråden følgende sitat: «For ytterligere å styrke prinsippet vil jeg likevel vurdere å bruke retningslinjene for statlig basisfinansiering av forskningsinstitutter til å tydeliggjøre retten til akademisk frihet for de institutter som omfattet av denne ordningen.» Sitat slutt. Jeg tror at statsrådens veldig tydelige klargjøring av hva som enkelt kunne gjennomføres for et år siden, gjorde at også regjeringspartiene sluttet seg til opposisjonens forslag i denne saken, slik at det altså var en enstemmig komité som anmodet statsråden om å iverksette dette. Man oppfattet det kanskje i regjeringspartiene som at dette var å slå inn åpne dører, men disse dørene var da tydeligvis ikke så åpne likevel. Jeg synes at det ville være enkelt av statsråden å gjennomføre det som hun selv gjorde rede for i brevet for et år siden. Statsråd Aasland. Det en relativt komplisert prosess, som også representanten Warloe klar over. Komiteen drøftet i forbindelse med representantforslaget om den presiseringen av den akademiske frihet utover universitet og høyskole skulle lovfestes eller ikke. Og det et ganske komplisert og krevende arbeid. Uansett så trenger vi retningslinjer til dette arbeidet. Det ikke gjort i en håndvending å få det implementert i nye retningslinjer, eventuelt å tenke seg et lovarbeid. Men jeg enig i at både departementer, men også andre oppdragsgivere har tydeligvis ikke vært helt klar over de kontraktene og de bestemmelsene som gjelder. Og det har vært nødvendig for meg å peke på forskjellen mellom å inngå en kontrakt om forskning og å inngå en kontrakt om vanlig utredning eller konsulentarbeid. Og det var det nødvendig å gjøre. Derfor har jeg presisert dette nå i det brevet som referert til. Men fremdeles jobber vi med den beste mulige måten å få den akademiske friheten nedfelt i andre typer kontrakter enn de som spesielt angår universitetene og høyskolene. Det et viktig arbeid som jeg legger stor vekt på nå.